Folkens, tusen takk for 2000 abonnenter. Det er helt insane. I denne 2000-spesialen så blir det bare en spinal PTX recap fra 0 subs til 2000 subs, altså hvordan vi har fått oss dit. Det er helt insane. Tusen takk for 2000 subs. Ha en fin dag videre, så snakkes vi. Så i dag så skal jeg kjøpe meg Battle Pass season 4. Klar, ferdig, gå! Hi everybody, it's your boy, PTX. Bare join oss opp, masse. Her, hva skjedde nå? Hey! Ida Marie Raid! Ida Marie Raid! Razer Inari Ultimate, jeg har på hvem det. Og så har vi en Nintendo Switch der, som er min. Jeg bare bruker den nå hvis jeg kjeder meg litt. Jo, hva skjer da, folkens? Hjertelig til en ny video på min kanal. Lengst og sist, jeg vet, men i dagens video, da skal vi ikke spille Fortnite. Skal se, Spinal PTX. Han kjører direkte, 28 ser på, ok? Da går vi inn og sjekker hans stream. Let's go! Yo, folkens, hjertelig kom til min 1300 subs spesial. Takk, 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 takk. Oh, hva skjer da, boys and girls and transgender? Nei! Nei! No! Nei! Nei! Hogrid! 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 Hold it! Hogrid freaking sweet! Nei! No! No! No way! No way! Hogrid! No freaking way! Fee, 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 sir! They're freaking Hogrid! Hogans. Tusen, tusen takk. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det betyr så synssykt mye for meg, folkens. To hele tusen subs. Det er drømmen, folkens. Tusen, tusen takk. Constantly be trying to evolve, because that is the cool part about the game. You get to be anybody you want to be.